Redden og livet. En av dere to må bli med ut av farmen i dag. Vi stiller ett og ett spørsmål til en av dere svarer feil. Den som først har galt svar, må bli med. Spørsmål 6. Hvor lenge ruga ei høne? A. 17 dager. B. 14 dager. C. 21 dager. Live, hva har du svart? A for Allan. Radioen? Dette vet jeg faktisk. Det er C. 21 dager. Ja. Riktig svar er 21 dager. Yes. Reidun, du er videre. Gratulerer. Tusen hjertelig. Livet beklager. Du må bli med hjem i dag. Ikke lenge. Ikke lenge. Nei, det er derfor det er kjipt å dra. Skjønner. Ha det. Genseren tar jeg med meg. Skal du ha et til? Nei. Ha det, livet. Da livet dro, så var du selvfølgelig trist. Det er alltid trist når noen drar. Så ja, det er kanskje litt feil også at livet røyk på en måte, men hun ville vært en likeverdig farmevinner som noen andre. Du får ikke mulighet til å skrive noe avskjedsbrev, dessverre. Nei, men jeg ser det om kort tid, så det går fint. Mm. Det var veldig hyggelig å ha deg med, livet. Takk. Du får ha god tur hjem. Takk. Og snakkes med veldig snart. Ja. Hei så lenge. Ha det bra.